Så her er test nummer tre da, og den handler om karboksylsyrer. Det er fra side 158 til 160 til lys 10. Så vi ser på spørsmålene da. Første spørsmål. Hva vil skje hvis det vinflasker får stå åpen i noen uker? Man kunne jo tenke seg at det begynner å fordampe her, og det vil nok skje litt fordampning. Men det som skjer er at det finnes bakterier i lufta, og en del av dem blir kalt for eddiksyrebakterier. Og de eddiksyrebakteriene er bittesmå, og de kan komme seg ned gjennom åpninga i flaska og ned i vinen. Når de kommer seg ned i vinen, så begynner de å spise etanol og lage eddik. Så det riktige svaret her er at etanolen blir til eddik på grunn av eddiksyrebakteriene i lufta. Karboksylsyrer har en funksjonell gruppe. Hvilken? Den gruppa er COOH. Gruppe. Ser du også i boka. Et av disse smådyrene beskytter seg med syre. Hvilket? Og her er det riktige svaret mauren. For mauren bruker maursyre som den spruter på sine motstandere. Hva det systematiske navnet for, til syra med formelen C3H7COOH? Ja, man skulle kanskje tenke seg at det var propansyre, men det er ikke tre karbonatomer her, det er fire. Så du må alltid, når du holder på å sette navn på sånne syrer, så må du ta de tre der, og så må du legge til det ene. Sånn, her får vi fire karbonatomer, og da er jo navnet butansyre. Så her er det fire karbonatomer, derfor kalles denne syra for butansyre. Og butansyre, det har det hevdnavnet smørsyre, fordi den dannes når smør blir liggende og harskne, det som vi kaller for. Det blir stygg lukt av det. Koble sammen riktig hevdnavn på karboksylsyrene med riktig systematisk navn. Denne er i grunnen ganske enkel, fordi du kan se på forbokstaven til maursyre og eddiksyre. For maursyre og eddiksyre, de har samme forbokstav som den bokstaven som er i det systematiske navnet. Så for maursyre så blir det metansyre, og for eddiksyre så blir det etansyre. Og smørsyre, da blir det bare en igjen, ikke sant? Og det blir butansyre. Den så vi på forrige lysbilde også. Her ser du en reaksjon der noen har hatt sitronsyre i et begerglass, og så har de natrium på toppen av det. Og da begynner det å bruse. Og den gassen som dannes når natrium reagerer med sitronsyre, det er karbondioksidgass. Så det er det riktige svaret her. Hva kalles karboksylsyrene når de har en lang kjede av karbonatomer i molekylet? Ja, da er vi over på det som kalles for fettsyrer. Så når vi har en karboksylsyre, altså COOH, det er kanskje ikke så lett å se på dette bildet at det er COOH her, men den svarte er C, den røde O, og den hvite H. Her har vi en lang kjede med karbonatomer, og da plutselig så kaller vi ikke det lenger for karboksylsyre, selv om det er karboksylsyre, men vi kaller det for fettsyrer. Så riktig svar her er fettsyrer. Neste spørsmål er en liten luring. Stearinlys inneholder for det meste en syre. Det er ikke fett i stearinlyset. Det her er galt, fordi det inneholder en syre, det er riktig. Den syren som finnes i stearinlys, det er stearinsyre. Så det er jo en karboksylsyre. Men så står det er ikke fett i stearinlyset. Og det blir feil, fordi stearinsyre er nettopp ei fettsyre. For den har en veldig lang karbonhale, sånn som vi så på forrige bilde. Hvis vi ser på påstanden her, stearinlys inneholder for det meste en syre, det er jo rett. Men så står det er ikke fett i stearinlyset. Det blir jo feil, fordi det er jo en fettsyre, altså fett i stearinlys. Men du ser bare også 100%. Det var den testen.